Men noe spesielt i første krigsåret husker jo ikke jeg noe til. Men jeg husker en, jeg vet ikke hvem jeg var, men jeg satt i hvert fall i en huske. Og så sang jeg veldig mye når jeg var liten. På, ute hos oss var det mange tyske soldater. Så de var ute og gikk søndagstur, og da hadde jeg fulgt dere som satt ut på gjerdet ved veien. Og så sang jeg kongesangen, og ja, vi elsker for de, og så klappet de når jeg var ferdig. For de visste jo ikke hva jeg sang, de skjønte det ikke. Ja, jeg var jo heldig og fikk min pappa hjem igjen. Så han var jo frisk og klarte freden bra. Så da har han vært ute fra 39 til november 45. Da kom han hjem. Så du hadde ikke sett han på 6 år, eller 5, 6 år? Da? Nei, han var jo seilte på Amerikakysten hele krigen. Var det rart å se han når han kom tilbake igjen? Ja, det var det. Og det var en ting jeg ikke kommer til å glemme. Da sto jeg langt opp i trappa til loftet, bak min mormor, og kunne ikke begripe hva den fremmede mannen skulle her å gjøre. Men jeg husker frigjøringsdagen, og den synes jeg var litt artig. Jeg må ha gjort noe veldig galt for. Der kom noen løbans ned fra det vi kalte for Heidenstøkke. Og de ropte, det er fred, det er fred, det er fred. Og dermed ble jeg så glad at jeg tok en stein og kastet i høy på nabogutten. Men den 17. mai, ja. Hvorfor var den så spesiell? Eller jo, for det at alle var jo veldig, veldig glade. Alle hadde vært borte litt grann og var kommet igjen. De var jo sendt til utlandet i disse her krigsleirene og dette her forferdelige greiene som tyskerne hadde. Det var grusomt. Men da var alle glade. Alle stilt opp i skolestog og alt var veldig stas. Men det var jo 5 år mellom de gangene der det var stas og ikke stas. Hadde du noen som kjempet under krigen? Ja, min far, han er jo født i 1917. Så da krigen begynte, så var han godt og vel 22 år, og da ble han innkalt i militæret, og han var med faktisk under hele krigen. Men han var heldig, han kom ikke i det som kalles å komme i kamp med tyskerne. Men han var inne under hele krigen. Og han sa det at min bestemor, da hun sendte han i krigen, da var hun veldig sikker på at hun aldri kom til å se han mer. Men heldigvis så gikk det bra at der han var i militæret, han var på Gimlemoen, men han fikk så lite mat at da, etter krigen så veide han atskillig kilo mindre enn det han gjorde før krigen. Så det sier litt grann om hvordan det var med forholdene under krigen og det gjaldt mat. Men friske det var de allikevel. Ja, det er ikke så mye de fortalte, men noe fortalte de. Og de hadde litt forskjellige historier. Jeg hadde en farfar som var født 1922 eller 23, tror jeg. Så han var jo da noen 20 år under krigen. Eller rundt 20 år under krigen. Han er en litt spesiell historie, for han, når krigen brøt ut, så jobbet han på Boen Bruk, hvor de lagde parkett, sagbruk og sånne ting. Og han hadde en bror som var aktiv i hjemmefrontsarbeidet. Så ganske tidlig under krigen så ble de oppsøkt av tyskerne, som da var på jakt etter broren hans sin, for å få fatt i han. Men da, han fikk det ikke tag i, så da gikk de på neste sønn i familien, og det var da min farfar. Og da overga han seg til tyskerne for at ikke de skulle gå videre og ta faren hans sin. For det var han som forsørget familien på sett og vis. Så da ble han
satt i fangenskap på Grini utenfor Oslo. Og der satt han i 2 eller 3 år. Jeg er litt usikker på akkurat hvor lenge det var. Og da satt han og delte celle med en som heter Otto Nilsen, som var en veldig kjent radiopersonlighet i Norge, som lagde musikk og hadde noe som heter Søndagsposten, som var et veldig kjent radioprogram i Norge etter krigen. Så de delte celle. Så han har fortalt noen historier om det, og da drev han og sang han Otto Nilsen, og så drev min farfar da og spilte mandolin.